Hei og velkommen til en ny episode med Courseplay. Holdt på å si tips og opplæring. Sist gang så så vi litt sånn generelt på transportmodus. Det var et par varianter. I dag så tenkte vi skulle se litt grann på det med å drive på et jorde. Og da tenker jeg først og fremst på sånne ting som å pløye, harve, gjørsle, så slå gras og lignende. Jeg tenker ikke på det med tresker. For det et lite kapittel for seg selv, for det gir litt større utfordringer enn det andre her sånn generelt. Så det tenkte jeg at det skulle ta litt grann senere. Men, skal vi se. Vi får begynne med å ta opp vårt lille kontrollpanel på Courseplay. Og i dag skal vi se på den lille saken her borte, den som ser ut som er tannhjul og hammer og litt sånn forskjellig. Bortover, den 1, 2, 3, 4, 5, nummer 6 fra venstre. Det det modus vi bruker generelt for når vi pløyer, harver, slåmaskin og sånne ting. Men hvis vi skal gjørsle og så bruker vi den som da to knepp til venstre, den nummer 4, den som jeg har gjort grønn nå, den brukes der. Men vi skal først og fremst se på den som har med pløying og slåmaskiner og litt sånne ting først i dag. Når vi har aktivert den, så det egentlig bare å gå opp på her. Den som tre, fra nummer 3 til høyre. Og så finner vi riktig felt. Det først og fremst, mange ganger så vet vi hvem jorde vi på, og noen ganger så kan hende at vi litt usikre. Da går han faktisk an og så klikke på det lille øyet på høyre siden her, sånn. Og da kan man se det at, hvis det treffer riktig, sånn, ser du? Da kommer opp en sånn blå runding rundt det jordet som aktuelt. Så hvis man i tvil, så kan man bruke det. Det neste her, det jo da bredden på arbeidsredskapen. Veldig ofte så merker jeg det at sånn som den Lely slåmaskinen her, den 9 meter bred, og så kommer det opp 9,2. Det så standard. Har en plog på 3 meter, så kommer det 3,2. Veldig, veldig vanlig. Og så selv om du trykker på den auto, den som ser som en kalkulator, så kommer den opp med samme forslag. Men her kan du bare scrolle hjulet frem og tilbake, eller trykke pluss og minus. Og så justere det sånn du vil ha det. Fordi jeg mistenker at Courseplay maksimerer den bredden som man tror at du klarer å pløye, for ofte så pløyer du litt bredere enn det som oppgitt. Det veldig ofte at modden laget sånn. Så jeg tror nok egentlig bare maksimerer det helt ut. Men jeg synes det greit å bruke den oppgitt til, for da vi i hvert fall på den sikre siden, eller kanskje telle med et knep under 8,9 eksempel. Det spørs litt hvor du en. Har du et jorde med gode kanter rundt, altså du har god plass rundt, så kan du godt ta et knepp mindre eksempel, fordi at da vil du jo da på første runden så vil den da gå utenfor jordet egentlig. Det ene kneppet du tar, bare sånn at man klar over det, men stiller man på det som riktig, så det ikke så mye å si på det. Det som når det gjelder når du stiller på meter, så det sånn at når du scroller opp og ned til å begynne med, så når du kommer opp til 10 meter, så begynner du å hoppe på halve meter. Og det noe herk da, for hvis du da har en som 10,3 meter, så blir det klunder. Men hvis du trykker inn den venstre alt-knappen, og så scroller opp og ned, eller pluss og minus, da kan du få decimaler igjen på en enkel måte. Bare alt-knappen på venstre siden, så har dere løst det. Da kan dere det, vet du. Så det da startposisjon. Det jo da alltid et spørsmål. Hvis du slår opp kartet. Dette jordet 2. Og så står jeg da. Altså, kartet vender alltid opp mot nord. Det står alltid opp mot nord. Så det betyr det at jeg står da på nordøst. Vest venstre hånda, øst høyre hånda. Og så kan jeg da bestemme hvilken retning jeg skal kjøre og sånne ting. Veldig ofte så lar jeg den bare stå på current posisjon. Så lar jeg den bare stå på automatikk.
Også spørsmålet om jeg skal returnere til første punkt eller ikke. Det kan være veldig ålreit at du kjører tilbake igjen der du starta. Fordi at hvis du har flere traktorer ute på jordet som kommer etter deg, så står du ikke i veien når du er ferdig. Men det er sånn Det kan man bestemme sjøl om man vil eller ikke. Når det gjelder det med valget av hvordan man skal jobbe, vi skal se litt på det. Men så er spørsmålet da om vi skal kjøre headlands rundt, altså runde rundt eller ikke. Jeg pleier ofte å velge to eller tre, gjerne tre headlands. Det syns jeg er veldig ålreit, for da, det gir deg litt space, altså litt rom rundt jordet til å snu når traktoren begynner å kjøre opp og ned eller på skrå eller hva han velger. Og så er da spørsmålet om, for det kan du velge her nede. Her så kan du da velge headlands, da. Og så kan du da velge om du skal kjøre rundene først eller etterpå. Veldig ofte så syns jeg det er veldig ålreit, altså begynne med det inne først, rett og slett. Av en eller annen grunn så syns jeg ofte at han gjør en bedre jobb da. Han tar med seg mer. Jeg veit ikke om det er noe forskjell, men det er bare en sånn følelse jeg har. Og han kan også bestemme da retningen her på hvem vei han skal kjøre rundene da. Jeg kjører ofte med klokka. Jeg syns det er veldig ofte veldig greit. Men det kan man jo velge akkurat som man vil. Det spiller egentlig ingen rolle, for sluttresultatet blir det samme. Og så kom ut en liten ting her. Bypass Island. Altså det betyr kjøre rundt hindringer. Så, altså små øyer og sånne ting. Her ute på jordet, oppe i andre enden her. Dette er forresten på OGF, USA. Og det har sikkert noen av dere sett at på jordet to der så er det en sånn øy midt oppi der. Og da er det sånn der Hvis den er deaktivert, så lager han da et program med tanke på det at her er det ingen hindringer på jordet. Midt ut på jordet. Så da blir det i hvert fall krøll. Så da kan vi velge da om vi vil ha en simpel kjøring. Dvs. Si at da bare presser han seg litt forbi rundt. Eller du kan be kjøre i sirkel. Sirkel har jeg sett har fungert egentlig ganske bra. På hvert fall mange av de jordene jeg har brukt, så har ofte sirkel fungert veldig greit. Men jeg tror begge deler fungerer ganske greit. Men husk at hvis du har hindringer på jordet, så er det veldig greit å sette på dem. Så kommer det da multiple tools. Det betyr rett og slett flere traktorer. Skal du bruke flere traktorer, så bruk samme type redskap. For at ellers blir det bare krøll. Men dette skal vi ta et kapittel litt lenger uti. Men nå har vi liksom gått gjennom. Altså vi bare valgt kurrent, altså sånn der og der vi står nå. Og så lar vi Korsbøy velge hva han vil gjøre sjøl. Og så skal vi da generere kursen. Og det gjør vi ved å trykke på den. Så vil den stå og jobbe litt. Spørs litt hvor rask maskin du har. Og da er den klar. Hvis du lurer på åssen dette her er, så er det flere måter å gjøre det på. Du kan gjøre det på den tungvinte måten. Da kan du gjøre sånn, og så kan du zoome opp sånn, og så kan du se litt utover. Så ser du litt i hvert fall. Det funker egentlig veldig dårlig. Men for å se hvordan han egentlig har planlagt, så kan du trykke på det øyet oppi her ved siden av settings. Da får du se hvordan han har planlagt ruta. Og han har ikke planlagt å kjøre rett opp og ned, og det visste jeg fordi jeg har kjørt på det jordet noen ganger. Og her har han funnet ut at det er mest optimalt å kjøre på skrå. Fordi dette er ikke et firkanta jorde. Det er skrått. Det er smalere i ene enden. Og så har hun noen små hindringer på et par plasser. Her ser dere smalere mot slutten. Det er nesten ved traktoren. Og her oppe er det òg en hindring. Så han har funnet ut at det mest optimale er å kjøre på skrå. Opp og ned sånn. Her står vi. Det er den blå prikken der, hvis vi lurer på det. Du starter der det er grønnest, oppover her. Og så jobber du deg oppover sånn til du ender da mot gult, og så ender du helt rundt og så opp på rødt. Det er det som skjer. Men hvis du ikke er fornøyd med dette, da, så kan du bare trykke på den play-knappen der, og så bare trykker du sånn.
Og så går vi tilbake igjen og så tenker sånn, nei, dette vil jeg se litt på sjøl. Så finner vi jorda to, ikke sant? Og så velger vi, her er det mange valg da. Northeast, altså eksempel tar vi lengste retning. Det vil si at da vil den skal kjøre rett opp og ned helst da. Og så skal vi aktivere da, vi tar fortsatt at den skal kjøre headlands og det. Circle på innringer. Og så skal vi be en kalkulere. Og nå står den og grubler, og så kommer det plutselig en eller annen beskjed. Kursen er generert suksessfullt, men det kan forårsake problemer ved kjøring. Den kommer veldig ofte opp når du velger noe annet enn det han egentlig synes det er veldig lurt å kjøre. Her ser dere kursen, men her ser dere også det at han driver og kjører over gammel kurs. Spesielt i de områdene her ser dere. Så, og jeg vet også at det hender han tuller rundt sånne hindringer. Men det kan være mange grunner til at han velger å kjøre sånn som vi valgte nå eksempel. Hvis du har et helt firkantet jorde, så er det midt i blinken å bare velge lengste retning, og du har eksempel, altså det ikke er noen hindringer og sånne ting, og jordet er firkantet eller litt avlangt, helt perfekt, og da får du heller antageligvis ikke den beskjeden. Men får du den beskjeden hvis du velger en eller annen retning, fordi du tenker at ja, det er sikkert bra, så kan det kanskje være lurt å la bare korsplay gjøre jobben for deg. Men som sagt, her er det muligheter for oss å velge da masse forskjellig hvor du vil starte den egentlig. Det er egentlig, ja, du kan velge manuelt, du kan bestemme til og med gradene opp og ned. Hvis du har en eller annen bestemt formening om at så og så mange grader skal det være, så kan du faktisk gjøre det. Men veldig ofte så lar jeg den bare stå på kurrent posisjon, for jeg vil bare starte fortest mulig. Og så velger jeg automatikk, og så eksempel returnerer til første punkt, og så tar jeg. Og her er også noe som du kan velge når det gjelder hvordan man skal ta svingene. Det er litt forskjellige varianter her. Jeg lar den ofte stå på smooth. Da. Det synes jeg er veldig greit, for da synes jeg han tar pene svinger. I stedet for at han skal drive og kjøre og snu og greier, og så er det kanskje noen hindringer da i hjørnet. Så, men det gjør til at det oftest han mister bitte litt, grann, så det kan være lurt å ta en sånn reserunde på når det er ferdig, og så bare, eksempel som nå har vi slåmaskin, og så bare slå det som er mistet i svingen, for han mister ofte litt i hver sving. Sånn er det bare. Altså det er ingenting som er perfekt. Skulle vi ha gjort det selv, så hadde vi nok sikkert mistet litt her og der. Enten så hadde vi kjørt med veldig mye overlapp, og så brukt fryktelig mye lengre tid enn det korsplay ville gjort. Men sett nå da at vi har, skal vi se her, så genererer denne kursen her nå da. Så, da vil den at vi skal kjøre sånn. Og da, den der kan vi jo slå av og på. Dette her har vi jo pratet på. Når jeg har startet, så pleier jeg bare å slå den, så alt er vekk, hvis det er irriterende at alt dette her er på. Men det kan være grunner til det, at det kan være ordentlig å ha på, for skal vi se da. Hvis vi setter den til å starte på første punkt, da, så vil den da automatisk reise til første punkt. Nå skal jeg vel slå av håndbrekket, så kanskje han kommer seg av gårde, for det skjønner han ikke, at han skal slå og bruke. Her ser jeg, jeg vet ikke hva han finner på her nå, og glemte han å slippe ned rett og slett slåmaskin. Det er jo litt spesielt da. Kan vi se, da får vi hjelpen litt med det da. Veldig ofte, det kan jeg ta med en gang, hvis du har jobbet litt, altså, så avbryter hun. Og så tenker du at nei, men han får lov å fortsette, jeg vil fortsette et sted da. Så kan man egentlig bare kjøre til et av seg nærmeste punkt da.
Og så trykker du på nærmeste punkt, så kan du velge her, eksempel. Og ja, han vil, nå skjønner jeg, han skal ta headland. Ja, nå tok han den kursen ved siden av. Det spiller ingen rolle. Han tok snarveien. Han ville egentlig reise lengre bort. Nå skjønner jeg hvorfor han ikke ville starte med en gang. Han ville reise lengre bort og starte, men det spiller ingen rolle. Kan la han starte der. Når vi har på en måte laget en kurs, da, så kan vi gjøre det greit også. Hvis vi skal vite vi skal bruke den flere ganger, vi skal bruke samme slåmaskin på samme jordet, så kan det være greit å lagre den. Så la oss si vi kaller den bare for A, da, bare sånn for å ha gjort et eller annet. Så jo det veldig enkelt og greit. Skal se, der fant jeg en møtte. Det som kan være veldig ålreit da, at den kursen kan du faktisk bruke til flere ting. Du kan, eksempel hvis du skal da ranke dette her høye da, eller graset da, så kan du da faktisk gå inn og velge da om at den kan bruke samme kursen, så vil jo den da gå på samme rundene. Nå vil jo denne her bruke en ekstra, nå bruker denne her en veldig stor ranker, så han vil jo da antagelig stjæle litt fra nabofelten og sånne ting når den kjører rundt, men sett at det var dette, sett at denne, så setter i gang denne, altså setter i gang en rundballepresse etterpå, så ville det vært veldig ålreit å gått inn og valgt samme kursen. Da slipper du å sitte og programmere. Men det er så enkelt som det at du går inn, så finner du den A-en, og så velger du bare den. Og så er det egentlig bare da å bestemme seg da hvilken kurs man skal starte fra starten, eller noe sånt da. Så kan jeg egentlig bare starte den, for eksempel nærmest, det skal vi se, hvis vi tar altså slår den ut da. Sånn. Da går faktisk den på samme kurs. Så enkelt kan man egentlig gjøre det, kopiere en kurs. Men det finnes en annen måte å kopiere en kurs på også. Skal vi se her. Skal vi se om vi finner den. Usikker på om det gjelder allerede en lagret kurs, eller om det bare en grønn kurs, men nå skal vi se her. Så du går inn på traktor. Den traktor tegner oppi her, og så trykker du på den pilen som står copy kurs borti her. Her kan du pile opp og ned. Her ser du det står Massey Ferguson 8700S 231 meter unna. Det er den traktoren som vi sendte av gårde i stad. Og den har kurs nummer A. Hadde det vært bare en tilfeldig kurs vi hadde programmert og ikke laget, så hadde det ikke stått noe bokstav eller noe sånt der. Det hadde bare stått sånn current kurs eller noe sånt ting. Man kunne faktisk bare kopiere den kursen. Så er det bare å hive seg inn på. Enten fra starten, eller midt i, eller hva du ønsker. Det er også en måte å kopiere en kurs på. Det er noe jeg bruker veldig ofte. Når jeg... Hvis jeg er på et jorde som jeg kanskje vet at jeg skal på med en annen redskap enn en gang, så tenker jeg, ok, jeg lager bare en sånn midlertidig kurs, og så tenker jeg sånn at var det derfor, ja. Jeg synes det bråket som først skjønner, han ville forbi. Jo, hva er det jeg skulle si? Hvis jeg er på et jorde, som jeg kanskje vet at jeg skal bare bruke den traktoren og den redskapen en gang, så lager kanskje bare en midlertidig kurs, en kurs du ikke lagrer.
Men så har jeg funnet ut at den der rumballepressen som kommer etterpå, han vil jo kjøre der han også, så da kan jeg bare kopiere den kurante kursen, sånn som vi gjorde nå. Veldig, veldig greit ofte. Jeg vet ikke om vi skal ta så mye mer I dag. Det egentlig veldig mye mer å se på etter hvert. Nå har vi allerede brukt 20 minutter, men det gir dere en liten, kjapp innføring I et program som faktisk har veldig mange muligheter. Så som her, nå står vi jo da inne på en traktor her, så står det noe lane offset, tool offset og sånne ting, det kan vi ta en annen gang. Men det I hvert fall sånn, hvis dere programmerer en sånn, bruk gjerne automatikken, og så husk på det å få med at du skal kjøre rundt hindringer og sånne ting. Eller du bestemmer selv da hvilken retning han skal kjøre. Og så får du da enten en beskjed på om man tror det blir noen hindringer, eller at det blir helt greit, og da får du ikke noen beskjed. Så da egentlig bare lykke til, og så håper vi ses I neste episode. Og så får vi gå litt videre I Courseplay. Ha det bra!